jeg tror på sommeren. Jeg tror på sol igjen. Jeg pynter meg i sommerdrakt og hilser deg med blomsterprakt. Jeg tror på drøm om sommerhus, om sommernattens valets hus. Jeg tror på duft av kaprifol og syngler i sommersol. Og da har vi kommet fram til det store eventyret på Slekstrandet. Den strabasiøse og hasardiøse ferden opp gjennom Tangvikstien opp til Fjølåsen opp på toppen her. Jeg tror på drøm om sommerhus, om sommernattens valets hus. Jeg tror på duft av kaprifol og syngler i sommersol. Jeg som en etter Sanktans natt, slagverk og dans og sang. Visker så varm og bli. Løfter han gikk og ventet på under en mørke tid. Jeg tror på sommeren. Jeg tror på sol igjen. Jeg pynter meg i sommerdrag og vilser deg med blomsterprag. Jeg tror på drøm om sommerhus, om sommerhus. Her står det noen som har en liten pust i bakken. Det tror jeg den kjente birkebeineren Gro Ragnhild. En motbakke, Gro Ragnhild. Ja, men det når det er motbakke at det går oppover. Her står vi, vet du, og snakker om dem som har gått forbi. Hvor stil de hadde. Hvor var den beste stilkarakteren? Hvem hadde den beste stilen når de passerte? Torgeir har vært der hele tiden, vet du det? Hvem var som var sprekast? Ingebrigt er kåret. Han brukte 10-10. Ingebrigt, 10 minutter og 10 sekunder. Helt opp. Den tror jeg skal holde hardt å slå, ja. Jeg tror at om jeg går ned og begynner på igjen, skal jeg vinne det. Jeg tror på sommeren. Jeg tror på sol igjen. Jeg pynter meg i sommerdrakt og hilser deg med blomsterprakt. Jeg tror på drøm om sommerhus, om sommernattens valets hus. Jeg tror på duft av kaprifol og synger i sommersol. Jeg tror på duft av kaprifol og synger i sommersol. Er det noen kommentarer til den strabasiøse ferden ifra? Det var så lett. Det gikk så lett, og det var så fort. Skal vi høre ungdoms... Skal vi høre hva ungdomsbenken sier, Bjørn? Var det verdt det da, folkens? Var det verdt å slite og klegg, stikk og... Her kommer det enda flere som har overvunnet den bratte bakken. Seier! Yeah, her har vi en sånn klare. Gikk du helt alene? Hun ramlet i brennesle også. Oi, bar du sekk og nei? Da ser vi hurtigruta kjem. Og vi ser Stadsbygda. Vi ser Tangstad. Ingen heim i Tangstad i dag. Og vi ser Tangvika. Inni gården her. Der har vi klart å fokusere på Skjæringberget. Så har vi da Ordevikbukta med rullesteinstranda. Der er det 17 grader i vannet i dag, så vær så god bad etterpå.
zoomer på rett sted der borte, ja. Hvis vi ser på filmen etterpå nå, så kan det være at man... Ja, jeg skimte Munkholmen borte der. Så ser vi da Hurtigruta her kommer. Her. Og da gjengen samlet. Det er kort, eller nesten samlet i hvert fall. Her har vi det bra. Vi sitter folk rimelig lett kledd på Fjellåsen. 8. august 2009. Grillliv. Og det blir mat der nå for de fleste av. Og et volleyballspilling. Kan man egentlig ha det noe mye bedre? Det finner jeg på. Kjempefint på Fjølåsen i dag. Rondi litt tørst. Etter å ha gått opp den bratte bakken. Det Erik som hadde bursdag i går. Han synes det var utrolig at vi hadde laget en sti på en sånn bratt plass. Det en natursti på gang, ikke sant, Hanna? Her Gyrende Liv. Her det koselig i dag, ja. Det må man jo si. Kjemmer vi slett vold. Kjærfilmer. Ja. Og når høsten finnes og hverdagslivet De er ikke så gamle folkene før de kommer hit. Da er jeg artig på Fjølåsen. Det er stas. Mora er fornøyd i hvert fall. Mora er veldig fornøyd. Nå har jeg fått kjøpt og shoppet inn i en kasse med underveggei. Nesten ikke klarer å løfte på. Det drar seg også med. Tronstad-puljen. Har du begynt med sånn? Ja, Martin, det koser seg. Du, Hanna er brunnet her. Kom igjen og bli med deg. Det en strabasjøs oppfart. Du skal være med. Her kommer hun som er 40 år neste helg. Gunvor.